I denne videoen skal vi vise hvordan grus- og pukk-kartinnsynet fungerer. Når du åpner opp kartet, får du opp røde prikker som viser alle grus- og pukk-forekomster i Norge. Zoom deg inn så du får opp et ressurskart med oransje og lilla områder. De oransje er grusforekomster, og de lilla er pukk-forekomster. Klikker du på objektene, vil du få opp faktaark knyttet til dette punktet eller flata. Faktaarket kan inneholde generelle opplysninger, prøver og analyser, litteraturreferanser, lenker og andre ting. For å lukke faktaarket, klikk på krysset øverst til høyre. Treffer du på flere objekter, får du en liste du kan velge ifra. Hvis du går til temakart betydning i høyremenyen, får du se en rangering av betydningene til forekomstene. Her er det rangert fra internasjonal og nasjonal betydning til liten betydning. Om du foretrekker å vise dataen i et eget GIS-system, kan de lastes ned og brukes i VMS-tjenester. De her finnes på geonorge.no og ngu.no.